Yes, start. Okay, jag får det. Seier på siste runden er Odin og Emilsen er først i løypa. Så kan dere krangle, det dere kan dele den der, men... Hæ? Men det, det kan ta etterpå, Oldrup. Samle opp spørsmålene i... Ja, du vet hvor du skal samle opp en. Vi har tre runder. Oldrup Børven har vinner to. Emilsen Odin har vinner en. Ta lagbildet da, kjapt i midten. Så gir vi applaus. Kom an, her. Nei, det var... Vi pratet om hvem som var favorittene før vi startet. Og da meldte jeg meg selv som favoritt. Så det var godt å bevise det. Så, men nå er det jo tydeligvis like bra å vinne én som to. Men også må du være straffet i hvis det er feilmelding. Det er jo sånn. Det er 2023 det da. Trond.